Hei folkens, her har vi cola. Som dere ser, så er den helt flytende, ingen problem. Så skal vi henge oppi her. Se. Hæ? Litt kult. Akkurat på seg kjølt, tror jeg det er. Vent da, vi sier. Ok. Det er det verste jeg har sett. Ja, kanskje. Jeg skjønner det da. Se, det er sånn som en svamp. Det er kaldt som faen. Merkelig. Ja, sånn er det. Ja, det er kult. Du skal drikke.